rekordløp på Hvalfjellet, ja. Som bildene viser, så var det en rask tur på lørdagen. Jeg rakk ikke ta så mange bilder. En rekord jeg prøvde å slå lenge. Sist rekord var 14. april 2016. Da sprang jeg tur i tur på 1 time og 17 minutter og 35 sekunder, var det vel. Og siste gang så var det 1 time, 11 minutter og 13 sekunder. Ja. Det er ikke så galt det. 7,2 kilometer, 450 høydemeter. Jeg har klart opp på 3 kvarter da. Det er det jeg lurte på. Skulle det være mulig å springe opp på 3 kvarter? Det er fullt mulig. Jeg har ikke vært for store snøskavler, altså. Jeg er overrasket egentlig over at jeg klarte så raskt med den snøen som var oppe her da. Sprang opp på 46 minutter og 18 sekunder. Ta noen få bilder, og så skrives opp i boka og ned igjen da. Sprang ned da på 23 minutter og 45 sekunder. Forrige gang så sprang jeg ned på 22 minutter og 5 sekunder, men da var jeg mer bært da. Jeg måtte ta noen omveier som jeg var litt sånn usikker på, men bare for å komme over de verste snøskavlene. Ja. Da begynner jeg å lure på om det kanskje er mulig å klare det på en time. Jeg husker jeg sprang fra Vassøren. Det er opp den bratte bakken ved postkassen her, da er veldig bevre. Der, akkurat derifra da, og oppover. Sprang opp på 39 minutter. Og tida totalt var 55 eller 56 minutter. Jeg vet ikke hva tida var hjemmefra da. Jeg husker ikke om jeg gikk bort dit da, og om jeg bare gikk tilbake, om jeg tog det rolig. Jeg tok tida derifra. Det var nå i hvert fall 55-56 minutter. Men hvis jeg sprang i tillegg da, så det går selv fint an å springe på 4 minutter dit da. 8 minutter pluss 56 minutter. I så fall omkring 100, 1 time og 5 minutter, eller 1 time og 4 minutter kanskje. Det kan hende at jeg har sprunnet fort der da, men det er ikke helt sikkert da. Få ned til en time, det er kanskje litt drøyt da. Det skal være mulig. 1 time og 5 minutter. Den tiden kan hende klart da, siste lørdag da, hvis jeg... Hvis det ikke var noe snø da. Jeg har altså ikke fattet at jeg klarte så raskt med all snøskavlene. Altså, jeg måtte ta litt med ro da. I den grad snøve 24 minutter fra toppen og ned er å ta med ro da. Men jeg måtte bare bremse opp litt her og der, så potensialet for å klare det på en time finnes da. Det er noe som klarer å springe opp hele Arfield-siden altså. Hvis den springer hele veien, så er det mulig, ja. Da er det mulig å springe hjemmefra opp på 40 minutter, kanskje litt under, da. Kommer opp til kammen på 27 minutter, det er sjeldent raskt, da. Jeg tok den der veien, du ser det kanskje på bildet, at jeg tok den veien fra Vassøren. Det er like greit å ta den veien opp, da. Det er så bratt at det er mulig å... springe med mindre enn kjøle litt, da. Det går fortere nå enn i fjor, da. Jeg vet ikke, rundt 95-96 kjøler eller noe sånt. Og nå 92, da. Jeg tenker på hvis jeg kommer 80, da. Eller 82 eller noe sånt, da, så går det noe fortere, da. Så hvis jeg klarer å springe oppover, da. Så kan jeg kanskje klare det på en time. En annen rekord da, som jeg tok dagen etterpå, søndag, datum ble det, søndag 12. ble det,
I dag det tirsdag den 14. mai. Jeg sprang herifra da. Jeg har mange ganger lurt på hvor jeg skal begynne og hva vei jeg skal springe for å springe fortest mulig rundt Storvatna. Jeg har nå de fleste tilfeller sprunget hjemmefra. I fjor da. Så sprang jeg en gang den nederst ned i Vena bort på Rothavann da. Startet midt i Vena da, og sprang opp mot Rothavann og mot Eie da, den veien da. Da klarte jeg på 29 minutter og 45 sekunder. Samme tid da, når jeg sprang herifra. Så det er noe tvil da, så er jeg ved postkassen da, og bankbordet til Oran. Da sprang jeg herifra ja, og ned og rundt. På akkurat samme tid da. I år da, så jeg gikk også gjerne sånn i pøsregn og sludd og hagl. Så sprang jeg på 29.36. Jeg tenkte at jeg skal spare meg for den der Rothaug-bakken, ja. Så derfor tenkte jeg at jeg skulle springe ned veien her. Jeg kunne ikke gjerne sprunge hjemmefra, men jeg tok oppvarmingen med å gå hit, da. Jeg tenkte det blir så tøft med denne bakken, Vassøl-bakken, ja. Så tidlig. Her da, så jeg kjøler litt, liksom, og bare springer her, så er det en liten oppover bakken. Så spiller det ikke så stor rolle hva vei du springer mellom ordene her og Kvissvisja, for at det er omtrent like mye oppover og nedover bakka, så det jeg sprang hva langt det egentlig? Jeg tror det 1,8 kilometer da, jeg sprang på ca. 8,5 minutter. Det ganske bra, nesten 2 kilometer. Jeg så på sportsrekkerne at jeg sprang første kilometer på 4 minutter 47 sekunder. Snittsfarten på hele turen var 11,6 kilometer i timen. Det er ganske høy snittsfart rundt Storvatna med variert terren og mye oppoverbakka. Tida ble nå, som jeg sikkert har vist på skjermen allerede, tida ble 28.53. Og forrige rekord da fra 7. juli 2016 var 3 sekunder mer da. 28.56. Det kan ikke akkurat si knusa rekorden da, men Valfjellsrekorden, den kan jo si at det knusa med over 6 minutter. Det var forferdelig tungt da. Jeg var litt sånn tvil om jeg skulle ta den der ganske lange, veldig bratte bakken ned her da. På slutten. Jeg lå nå ganske godt da, og nederst ned i bakken på ca. 28 minutter. Jeg hadde masse et minutt på å slå rekorden og sprang det ikke opp bakken, men jeg måtte gå opp på det bratteste, ikke jeg, for det ja, det er bratt altså. Men for å klare det, når tiden begynte å tikke ut, der bakken er, jeg kan vise her, der bakken er ikke fullt så bratt, så måtte jeg springe da. Så mye mjøksyre i låret at det føltes ut som tunge tømmerstokker. Opp den siste streka her nå. Så ser jeg ned her da. Nå blir jeg vindlyd i kameraet da. Det var bare så vidt jeg klarte å gå, vet du, men jeg måtte bare springe så fort jeg kunne, da, av ren, skjær viljestyrke. Stabbsprang oppover, da. Jeg stoppet ikke klokka før jeg var oppe på bakketoppen akkurat her, da. Ved postkassen. Og det er en rekord der, da. Det er ikke noe sånn men videoen her er på en måte som et sånn alle videoene, turvideoer, sånn er et sånn levende fotoalbum da.
laget dem til glede og inspirasjon for andre, men videoen, spesielt om videoen her, den har slått en rekord, det ikke for å skryte, det er kanskje litt rann. Men det mest for å se tilbake på, selv da, at dette her var tida jeg slo to rekorder to dager på rad. To rekorder som jeg har holdt på å prøve å slå i tre år da. Jeg har ikke prøvd så mye på å slå den der valfjellsrekorden da. Men rundt ordene har jeg prøvd hvert år da. I 2017 da, det var beste tida 32-36, men det har gått opp litt da, så vei litt over 100 kilo da. Håpløst da, tror jeg. Vekta har kjørt mye, sier. Nå var det kanskje sånn omkring det samme, altså med, i 2016 det var det rundt 92 kilo eller sånn da også. Og omtrent samme form. Det er kanskje litt bedre form da, så jeg sprang 3 sekunder fort her. Det er litt artig da, når det bikket 40, ja, snart 45, at jeg kan fortsatt bli i bedre form og slankere og generelt sprekere og knu sine gamle rekorder. På en måte føler jeg at den blir yngre med året. Når den blir sprekere og slår sine egne rekorder, så føles den ikke direkte at den er eldes. Det er bare ved dårlige dager, den har sovet litt dårlig og sånn. Dagsformen varierer jo ganske mye uansett, tenker jeg. Og jeg konkurrerer bare med meg selv, da. Slå egne rekorder, hva andre har, andre form, andre kroppsbygning, andre forutsetninger for å sette mål og nå mål, slå sine egne rekorder. Sammenlignet litt med andre, men folk som har veldig god kondis, som er lett å hjelpe litt og ha en viss høyde og lange ben og samtidig rask da. Det er ikke så stor fordel å ha mye muskler egentlig. Men musklerne har jeg bare holdt i sjakk da, vil ikke ha holdt. Det blir hverken større eller mindre, tror jeg. Det skader ikke så mye da, å ha litt rann og være sånn noenlunde atletisk. Jeg må ikke være kjempetynn liksom, man kan springe jævlig fort fordi om men også er sterk sånn ellers da. Men du skal ikke prøve på rekord i benkpress og samtidig bli jævla god på 3000 eller 5000 eller 10.000 meter. Det er to motsettende mål. Et år kan en være sterk og slå rekord i benken og andre styrkeøvelser. Andre år kan man være litt lettere og raskere. Og ja, det er greit, men kombinasjon da. Atletisk handler jo om å være noenlunde sterk og smidig og utholdende og alt på en gang da. Det er vel det sånn crossfit handler om. Den sprekeste blir vurdert etter styrke, hurtighet, utholdenhet, smidighet. Allsidighet altså. Det er fint her nå når det er grønt og fint. Ut i ordene, vakre ordene. Jeg har egentlig ikke tenkt å legge til noen pratevideo til denne filmen her, men jeg synes det er greit liksom som et eget levende fotoalbum da. En videoprat som markerer minnet. Om da jeg slår rekordene. Nå har jeg slappet å dreve og streve med å slå rekordene her da. Jeg kan klare Valfjellet raskere også, når det er bært og tørt og fint da. Og når det ender lett der også. Men storvattnet, det er så tungt, vet du. Alt hva jeg satsa, så klarte jeg bare 3 sekunder fort der. Men det har jo vært litt raskere hver gang jeg har prøvd da.
på rundene rundt her I år nå, så... Men jeg skal nok ikke springe på livet bare for å klare noen få sekunder fortere, men kanskje om jeg kommer ned I 80 kilo eller sånn, så kan jeg prøve å få tiden ned til 28 minutter eller sånn. Det skal være veldig oppnåelig, for at vekt har mye å si. Går ned vekt, så blir kondisjonen blir bedre automatisk, bare at den går ned vekt, altså. Det hjelper jo å drive på å springe og få litt bedre kondisjon av å gå og rask gange. Det klart at det som gir best kondisjon enda det å ha litt puls da. Relativt raskt over relativt lang tid. 70% intensitet. Ja. Fint å gå en tur I dag. Jeg tror ikke jeg orsker så mye mer enn jeg går turen her I dag. Jeg lurer på når den springer så raskt som det om det går litt... om det stresser kroppen litt når den presser seg selv. Det tror jeg egentlig. At det kan gå litt utover nattesøvnen, for jeg... plutselig vakner opp etter noen få timer, liksom, siste. Jeg lurer på om det tilfellig, liksom, at etter jeg har slått to rekorder, sprunget så raskt. Raskere enn normalt, enn vanlig. Så jeg skal ta litt mer sånn moderat nå. For han har nådd to mål nå. Og det derfor jeg lager denne videoen her, altså. Det mest som markerer et minne. Et levende familiealbum. Eller fotoalbum. Det blir på en måte det, vet du. Det blir ikke samme å lage egne videoer og arkivere det. Du kan jo bare arkivere det og sette dato og titler og sånn, men på YouTube så blir jo det av seg selv da. Det skjer når du har lastet opp og blar bakover I dine egne videoer. Og ja, det var da jeg slo den rekorden, ja, det var da jeg var her og der, og gjorde ditt og datt. For noe dokumentert kan han holde på med. Det andre får se på, men det noe. Mykje for egen del også. Men en del videoer jo mest som underholdning, da. Men natur og treningsfilmer og sånn noe. Det hjelper litt på hukommelsen da, liksom, å dokumentere det på videoet. Ja, nei, nå har jeg pratet 18 minutter allerede. Det var mye lengre enn jeg tenkte, altså. Mye lengre videoen enn planlagt. Det skulle egentlig være bare 2-3 minutter. Ja. Ja da, jeg har nå fortsatt mål å strekke meg til... Men de to største målene var egentlig rundt Storvatnet og Valfjellet. Og så har jeg nå sprunget rundt Årsunda på 3 timer og 11 minutter. Da begynte jeg fra Eie og så vasserskiftet, og så sprang jeg mot Kanstrøm, og så kom jeg opp fra Kvissvikja til slutt. Ja. Sist gang så... Siste rekord var 3 timer og 16 minutter. Kring 10 år siden. Da har jeg mål å strekke meg til fortsatt, da, selv om de rekordene dere nådde. Eller slått det. Men det å presse hardt og springe på slik sånn, det ikke nødvendig ja, for å komme I form og gå ned vekt og finne trivselsformen, eller trivselsvekta, bli atletisk. Det klart at ruta der man tar det ganske ofte, så det greit å av og til I full gass og se hva man klarer som best etter. Ja, det runder snart 20 minutter nå. Det blir jo litt lengre
med bilder, altså. Jeg tror jeg får holde for denne videoen her. Kos dere med våren og 17. mai og sommer. Og ses vi i neste video.